Ja, vi måste ta in Arjen Bjerste och Andreas komma att versnur till och komma börja möte. Så det är välkomna att resa dig och synja väl vi. Vi synja vi måste ta in. Vi måste ta in god och upphavet och skapte heimen. Du reiser människa, du gavs till lund, du är skaparen. Vi drar i dag och jag är god, heilag det du namn. Du skapar världen och gavs liv och god, du ödlom valtar. Vi tog någon annan kvillighet I höjde sorgigt Vi tar det där Vi har vi god Heilag det du Kongarna kongur Himfeste hisöste Herrarna herre Du statja med Vi tog någon hand och kvällig är I ötte startgitt Vi tar det där Vi är vi god Heilag det du Kongarna kongur Himfeste hisöste Herrarna herre Du statja med Bjerste og Andreas. Hej dit. Bro, du må ändra. Alltså vi fra eller kvart? Vi. Välkommen. Hallo. Yes. Velkommen til ungdomsstevna i EBS. EBS til slått for Ebenezer, du som ikke vil ha det. Tvalt. Ja, men som sagt så tack för idag. Det så andra kvällte och i till flera kvällene som vi är här I Ebenezer där nästa alltså I kväll och I morgon och I morgon och jag hoppas att det öll komma.
annars så ja. Ja, och i det har vi faktiskt nog så nekv oskra. Vi har en tvär vittnesbörd från Naomi och Atla. Men det är så sätten löte. Och så har vi en solsang, Astrid sätten löte från Naomi Rajani. Och så är det också kärligt som vi annonsa sättene till sätten löte. Ja. Ja, jag vet inte om Tor Ho att kanske reveala också som är nog så cool som är bönarum. Bönarum är bara inte utan för här. Och i det som man kallar för äldre söndagsskola här i Ebenezer. Och annars så gärna färre här. Tog jag till sort quizet till det bästa. Och eisen minna folk att det är strömt och i kväll så talar jag om onkel inte får komma, om onkel är sort jag kan inte komma i det. Så är det möjligt att jag bara kunna hitta hemma på YouTube och EVR eller evangeliska röten. Det var inte så att säga på YouTube. Och så är det en tala som är quote. Han levde eller han uppvax man brukte hästavagnar och inte bilar. Det är Samuel Miklasen. Prime Unk. Ja. Och han får ta sig syndrom ämne Jakob som är salt. Spurningen där är eller ämne där är för är salt och han får ta sig synder ut från Matteus 5 3-12 som är fjällapredikan. Och for all you English speakers, there will be English translation. If you go outside this room in the back, there will be headphones all the way between the doors outside. Yes, och eisne för tigon som kommer sorre. Nils Paule och Andreas kommer att sitta aftast här och tar för att ge dig sin av translation. Så jag vet inte om Nils Paule är han andra någonstans. Finner han ska nog ge dig summary. Halte att jag vet här. Ja. För häselötna så Rabia så blir det där. Bibeln. Gå gott. Tack för att vi en för kunde mötas om ett år och i Bibeln för de som får ha år i kväll att till sykna dig och ver tradam och hela anten för att ver giv dem och tala jocken dig. Och tack för allt och ja, amen. Yes, tack för det bara. Som där skedde så får jag sin Jan Exchanger och vi kommer att höra samma. Ja, så därför är jag nu. Vi ber vi sin Jan Lime till den cross. Frälsare kom som universitet och min stil. Golgata trä, du blå lite tär, med frälsa. Afta som är helgerna, det råkne fyreska. Nej, men till din kross, här som blå är rann. Hej, med mig god, tog hjärsta brann. Och jag kom till er, men du frälste mig. Så
så kan det ligga minna dykkom av bønarummet som ute til sudja skjeltet til de for ut i gansjna. Og til vi åpe medan talan og mittenlødnar og ja, alt kveldet. Så vi er litt nytt i høvet til det. Tog
kveld atter. Bjørkje, det er lett å lykke til iver her på en tjattikon, det da. Og ordentlig godt å være sammen med dere atter, og tusen takk for sangen, for lovsangen og Øystein Bjørkje og Andreas tid. Ligger vel for. Halda det bare over 60, du? Ok. Nei. Husker jeg bare svart og god med ja. Ja. Nei, men ordentlig godt å være sammen med dere, og jeg vil virkelig, akkurat som jeg sier i Øystein Jar, at det som har lagt meg i hjertet, det kan være til alle som her i kveld til sikning og til oppbygging, og om onker som enn ikke har tid med Jesus og sånne frelsere, ikke vil se sine støve som en syndere, at hun Øystein først egen i oppfyrer hvor Jesus Kristus At han elsker til, at han døyer for til, at han røyser opp for til, og han ønsker at du skal komme og kjenne han som din frelsere. Evne Jakob som nevnte salt, og til dette verset ur Matteus evangelium, kapittel 5, tid det saltgjæreren, sier Jesus. Og just kveld så snakker vi om etter kvæt salt, og bare for de som ikke var her i jar, det nægger som bare har lagt hånden og de som ikke var i jar, bare så i svårene glunta? Ok, fint. Ikke vel etter, de skulle ha kaffesurs, da? Nei, tvall. Nei, slett ikke, ja. Men det ordentlig godt. Men de som ikke var så snakker det løsent om etter, salt, mynten som Jesus brukar, til det salt nægger som nyttelig, og på nekvar matar innskjer Jesus vi som samkom hans skulle være vid til at stekka rådenskap i heimen, være vid til at livet til mennesker skal smaka bedre, at det som vi tåsa skal være domlet, og så videre. Og vi snakker jo løsent om dette, at grunden til at heimen tørvar salt, det tog at heimen fattelen. Han bråten, og han er bruk for samkommet gods, tøymen som høyre Jesus til. Og annars ligger nok tantalan øyne av vi så som Bjørkje øyne grødde fra, så kunne det ikke her på en hvis de ville få den første parten vi. Og i kveld tås vi som heter Hvor salt? Til spørningen til åkne kveld. Og jeg halte at vi får gjøre til i kveld, at vi får lydes under atter, og jeg ser her fjallarbredikken, og jeg var vi hovedsakelig og Jesus i versen 13, her Jesus sier tider saltgjærerne, og vi kunne spørre, hva det tid? Og i hessen her setningen, hva det tid? Hessen tid som Jesus mener vi. Og her får vi atter til begynnelsen av fjallarbredikken, og i de første 2 versene får vi sværet land av spørningen. Her stender så løs, ta han og sa følge, fører han igjen av fjallet, og ta hans hei sett seg, komme læresvønner hans herre til hans herre. Han lærte opp munnen, lærte tøyr og sier. Og så kommer den teksten som vi får hitje, og synder nærre et og kveld. Det vil si at da vi så kommer til 13, og Jesus sier, tid saltgjærerne, så sværet han da spørningen, hvor salt? Ja, men det læresvønner Jesus her. Og vi kan så spørre, hvor så en læresvønner til Jesus? Jo, det alt de som tryggva av Jesus. Alt de som har sett sitt anledd av Jesus Kristus og sagt at du døyer for meg, jeg trykker at du er min frelser, jeg trykker at du er deg for mine synder, jeg ikke gjør til mitt liv, ikke at du skal være herre i mitt liv, ikke fyldes mitt her, til alt de menneskene som kunne si at som hevende av vittnesboren i øsne lærersvønner til Jesus. Onker huksar, ja, men ber det ikke til å si at jeg trykker Jesus, men jeg tror meg ikke ordentlig over hans lærersvønner, det ber ikke til. Det ber ikke til. Så tar du trøst av Jesus, du har gjort han som du frelsere og herre, så du en lærersvenn til Jesus. Så hese årene som vi får lese i kveld, det det til tøyen som trøst av Jesus, og som har tid med til honom, du en lærersvenn til honom. I halte æren vi får hitje sitter i morgen, så husker jeg bare lese hese versen i jøkken, så får det øyne komme 8 og 8 på denne skjermen. Så Jesus har sett seg ned her som en lærere, som en nødje Mose, som vi snakker om. Han har lært opp munnen, og han lærer der, og Matteus kanskje husker at dette her akkurat som en nødje Mose-lov som kommer her på en fra hans nødje Moses, men allikevel holdt arbeidet. Jesus begynner såleis, «Sel henne fatak og i anta, til rydde himmelryddes tørre. Sel de som syrtja,
tog de skulle være trosta. Sæl henne spekføre, tog de skulle arva hjørna. Sæl de som hungra og tiste etter rattvise, tog de skulle være metta. Sæl henne miskunnsomme, tog de skulle finna miskun. Sæl henne hjertarøyne, tog de skulle suttja god. Sæl de som får frivillige, tog de skulle kallas bøttengods. Sæl de som ætsøkt for rattvuseskuld, tog rujtje himmelrujtje er torra. Sæl tid, ta de spotta tikkun, og søkje tikkun, og likva alt ilt tikkun, for mina skuld. Gledes og feknes til løntikkara større i himmelen, så la søkte de profeten og i våre fire tikkun. At Herren sikna årsøk til okkara. Bare for å hjelpe oss å skilje et lydesynder hva dette for en tekster, så kallar man etter sæle prusaner, at det året som språten hever. Hva betyr det? Jo, det hever noe vi gleder å gjøre. Sæl det første som Jesus sier, hver affær, sæl til en stedfesting. De som gjør dette som jeg nå sier, de sæl. Man kan lykke så uges ned årene at være sæler. Det griske året, makarios, det mest at være glavr. Det mest være glavr. Så vi kunne haft omsetta, gled henne fatøge anta, til rujtje himmelrujtje torra. Men til en årsøkla man ikke gjørst det, det kan være som det misvisant. Ofta forbinder vi glede vi en kjensle som vi har, og hun stokket, og så videre. Ja? Og det er ikke ordentlig det som tøtningen og gjes ned. Himveien så det helter til at det at være sæler til en innkjelig eller en gavstøv. Så kanskje onkra tikkun en støve som onkra andre helter og hatt å være en gavstøve at være ui. Jeg vil det yngst at være ui hessa støv. Kanskje onker dronker her, han vil lunge yngst at blå forlover, det gonger sin drittla. Jeg vet, det den tøyene. Så ser en annan dronk som blir forlover, jeg er yngst i hessa støvene. Hatt en gavstøve at være ui, ja. Det er ikke det som tanken, at være en gauar støve, og en innskyldere støve, og en støve som gjør at andre folk kommer og sier av jokken til lukke. Til lukke vi er støvene som du stå i, ja? Altså stenen som du stå i løvnen. Og tid, vi en gauar støve, til det er god som sier at vi det. Og til blir dette til en sikning som øyne ligger i hans ned. Det en stedfesting av at disse menneskene som gjør dette som Jesus sier, og det så som Jesus sier, de en innkjeligere, en gauare støve, og så sammen vi disse gauare støvene, så øyne en sikning. Ja? Så åtte av etkjennene som vi har nevnt her etter, henne fatøke anta, hes en gauare støve, hvor du god sier at de det. Og så fyllt en sikning vi, til rujtje himmelrujtjes torra. Vi skulle lykke som færre møyre inne. Så jeg ser tingene henger sammen og gjør noen ødelese versene, og en stedfesting av noen folk som en gauar støve, og en sikning som fyllt vi. Men her må vi lykke som minnes til, at det ikke så løs at vi skulle skilje etter, ok, nekere av lærersvannen til Jesus sæler, til syrtja, og akkurat tar lærersvannen, tar skulle være trøster. Onker lærersvannen til Jesus, tar spekfører, og tar sæler, og tar skulle arva hjørna. Nei, poenget til Jesus at de som sier seg være lærersvannen hans her, at de sier etkjennende, og at være en pastor av livet torra. Og alle de sikningene som hører til, sikninger som vi får, som trykker av Herren Jesus. Og jeg tykker at dette sikninger som vi får langt nå i livet, men som skulle være endelige stedfester da vi kommer til himmels, og det skulle være sammen vi Jesus. Så det noe som hører øtlån til, og tog kan vi si at de som heter Gjera, og øyes av sikningene, de saltgjærerne. Så her synes jeg at her noen ting som vi virkelig må huske om. Det er å si at jeg trykker ved Jesus. Det gjør meg ikke bare automatisk til saltgjærerne. Her er noen ting som jeg må legge meg etter. Ja, men hva er det mest til at være en lærersvann til Jesus? Hva er det mest til at fylgjast ved Jesus? Og hva er det urslitt av at fylgjast ved Jesus? Og jeg må tenke etter alvorlig, og jeg må si at jeg må bli en pastor av livet min, hvis jeg skal være salt.
Hvis jeg skal gjøre til at livet av mennesker som smakker illa skal smakke sin det bedre, ja, men så dette ting som må erkjenne mitt liv. Hvis jeg skal fære ut i heimen og fyrebyrge at han spittles og råtner, ja, men så hese tingene her, vi må være noe som erkjenner mitt liv. Og sikningene som fyllt vitt i. Så det er veldig viktig til oss at heva og i hoa som vi fære jokkene heter. Så let dere bare hitje at du aller først. Selv hinne fatøke og i anta til rydje himmelrydjes tørra. Så kan man Jesus vi her. Ofta når vi sier at onker fatøker, så også vi de har ikke mat, de har ikke penger, de har ikke ting etter okker sjåvart. Men her sier Matteus at de fatøk og i anta. Og tanken her til at på en eller annen måte sier jeg har vi ungan annan at færa til, at be om hjelp. Jeg kan ikke lyte av nækran annan enn god. Ta i dyraste nei, hver skal jeg færa? Ja, jeg må færa til god. Og en læresvøyner asaner at han fatækere anta og ser så løy sin tørv av gode til frelse og til det antallige liv. Til en som fatækere anta, han gonger og sier, jeg skal nok klare det. Jeg skal nok selv klare å lese Bibelen. Jeg skal nok selv lære meg å bya. Jeg skal nok selv lære meg å vittne. Jeg skal nok selv gjøre disse tingene her. Nei, en som fatækere anta, han asa når han sier, jeg har bruk for gode. Men tørvar god. Men tørvar god til frelse. Men tørvar god til å liva til antallige liv. Jeg minnes for nekken Arne Søyande, jeg har en ordentlig gav av vimmer. Jeg har vimmer og kommer enn. Vi arbeider sammen. Vi snakker veldig ofte om antallige ting. Og han visste at jeg var frelster, jeg var tryggvande. Han spurte meg ofte om hvordan kunne han bli frelster. Og jeg sier etter det til at tryggva av Jesus. Til at tryggva at Jesus er sånne god. Han døde for det. Og sette det ut alle til han, og så gjør. Og han ble vi at renne seg uheter, ja, men til forlatt sammen. Jeg må gjøre akkurat. Altså stendet ikke akkurat at man skal være gode ved andre mennesker og så videre. Stendet ikke på Bibelen. Jeg skal ikke røyne gjøre til fire at jeg kan bli frelster. Og si, nei, det er ikke det som det handler om. Det er ikke det her som er noe godt til at du kan bli frelster. Vi hadde nekva sånne samtaler, og her hendte jo ikke løvene sånn. Nekva er at han så kom han gjerne krepp i løvene. Og personen som han var omedelig gode ved, fikk det ordentlig ringt. Og til ta byrja han å bya til god. Og i tjokken til kreppene sa han at han var fatæker og i anta. Han kunne jo ikke gjøre for å frelse seg selv. Han kunne jo ikke gjøre for å hjelpe som personen. Og det ta bak til hans under knø for Jesus og be han komme inn i sitt liv og ble frelst. Og det er ikke det som er tanken og just her. At vi er fatæker i anta, det merker at vi kjenner okkara hjelpersløse. At det er ikke som vi kunne gjøre for å frelse oss selv, og det er ikke som vi kunne gjøre og oss selv til å vekse ut i antallet av livene. Vi har alle tøyner tørv av gode og hans hjelp og hele andan og gjøre alt liv okkara. Og til øynast de som asanna hettar, at de er fatøk, antallet fatøk som kunne komme inn i rydde himmelrydde, som kunne bli frelst. Og hvis du er her i kveld, så er hatt det steg som du må komme til, at suttja du kanst ikke gjøre til frelse. Men da du bodger det for Jesus og teker med rånen, så blir du øsne og en læresvenn til Jesus og kan fære inn i dette spennende livet som det kristne livet er. Det neste som vi har, det er særlig de som syrja til de skulle være trøsta. Det vil det være som det løy som stod og gled i de som syrja til de skulle være trøsta. Men det er stadigvæk også det som tanken. Vi kan spørre hva det er det syrja om. Er det syrja det at de har mistet omkran, som de er gøy, de har mistet en bodja, en syster, foreldre. Er det det syrja? Nei, det syrja om sina synd. Det syrja om sina synd. Det syrja at det er ting som jeg har gjort med en liv som ikke er i orden. Det er ting med en liv, skøyvar avgjører, jeg har spilt en part av min liv, og det syrja om dette. Hvor? Du kvæder urslet av synd, jo synden løyer til at samfunnet, forhold som vi har av andre mennesker, vi har løgt, og vi har bråten, at vi missar viring med mennesker, årsatag om avgjøren som vi taker, og så videre. Og til denne her sorgen, hun løyer til omvending.
Det första till hettar som vi har långt snacka om att vi jotta och har törv av gode, men hentan sorgen hon löjer så ösne till omvändning. Tid en lærersvänner han syrger i såna synd, men inte bara sån äkne, han syrger ösne i synd hamsens. Vi suttar där ofta i Bibeln, och av munnen inte stövmon till Nehemias, där han höjer om stöven i Jerusalem, och så muren brottner, han får gråta. Han syrger. Men han stekkar ikke her, han fyr atter, og han vidla bytja seg her muren oppatter. Og til oss tanken vi er ned, at ta vi syrger i okkara synd, og ta vi syrger i syndene til heimen, så det ikke noe som gjør at vi blir passiv, men det gjør at vi færer ut, og vi vil brøyta løyve til okken sjølven, men øysene løyve omstøvner til øren mennesken. Og til dette forteller okken øysene, og det er veldig viktig, at for tog om vi er kristen, for tog om vi er lærersvann av Jesus, så betyr det ikke at vi holder pæda synda. Og jeg lytter sin til 17 i fadderprædikene sier Jesus vi lærersvann av skjønner at han skulle bia såleis fyrir djev okkur synder okkara ans og vi fyrir djev taimon som er møte okkur synda. Om Jesus ikke helt at vi som lærersvann av hans herra for å bli via synda, så er han ikke lært okkur hæsa bønna. Det er viktig okkur minnast til hattar at dette her blir vi at være en parster av livet okkara, men vi skulle være trøstai. Da vi kommer til Jesus og vi gjort okkara synd, så fyrirgjever han okkon synder okkara. Og i Gamla testamentet leser vi om Messias, at en av hans viktigaste oppgaven, det var at han skulle trøsta falske. Og i åpenberingen 21:4 leser vi om Jesus, han skal torska kvarstar av egen torra. Det er en fantastisk sannløyde som bojar okkon som tryggvar herren Jesus. At langt Jesu liv nå trøstar han okkon, men øysene tar vi komme hjem og skulle være sammen med honom og i himmelen, ja, men så skal han torske okkara tar, og sorgen skal ikke være langer til vi skal være sammen med Jesus. Så sier Jesus bojar, selv er det hennes spekføre til de skulle arva hjørna. Nå, spekføre, griske ord er praos, og det kan merke at vi er milder, at vi er eimjoker, enska ord er humble, at vi er omhoksen, at hoksa om andre mennesker. Det er det som ligger i hesten her årene, at vi er spekfører. Og de som er spekfører, de skulle arva hjørna, sier Jesus. Nå, da vi hoksa med oss i årene her, milder, eimjoker, omhoksen, spekfører, så får vi kanskje en mynd i høtten, ja, men til en som er som det vøyker, ja? Til en som bakkar alla tøynar for øtlom, så onker sier okkur, jeg bakker på en av veien, det er benjo for konfrontasjon og forskjellige sånne her ting. Men dette her er en skøyvmynd av hans her åren. Og en kjent ensker talare, Martin Lloyd Jones, han sier at vi er spekfører til sipar til okkar hukbor og i møter øre menneskjon. Hukbor okkar, han er mynd av at vi har en retta mynd av hver vi er. Det som Jones mener vi til at vi er lagt til okkon at vi er ærlig i for okkon sjálv. Ok? Så til å lagt til mer å fortelle til okkon at hvis jeg vil begynne om å gjøre et eller annet som er ikke alltid vil særlig interessant, eller som ikke tøymer så veldig vel, så er jeg helt forferdelig dov. Det er lagt til mer å si at kona mun, hvis jeg bare spyrir henne, hun kan godt si av meg 5, 20, 15, 20 ferner om å gjøre ting, og jeg kom bare stilta i 24 akkurat hessar oppgaven, ja. Men hvis akkurat tikkene jeg kom sagt ved meg, så sa han alltid reelt til å doven til at det kommer til sånne ting som du ikke tøymer. Jeg blir fredør, ja. Og det er ikke det som er tanken, at kjenne oss selv, at vite hva vi er, at det er lagt at gjort okkara synder for gode, men det er ikke lukka som lukka lagt ha i ånder pøyka av synder okkara. Så her blir vi talan om at her er ikke helt stier. Så det er det åkt for gode, og gjort det for gode, og be om fyrgjeng for gode, og er pur åpen for gode, men for tikkun rønn jeg viser en halvt æra mynd, hva gjør jeg ta? Jeg er en hiklare. Jeg er ikke ærlig. Jeg er ikke ærlig for tikkun, og til ta i hiklare stier, så er ungen eimjugløyge, så er ungen mildløyge, så er ungen omhugsne, så er ungen spekfør. Tid, Bibelen lærer oss etter, at vi skulle lære oss at
være spek for i møter øre mennesken, at være eimjog, at hoksa okon vel om hvordan vi færer vi folkon, og så videre. Og tar vi gjerra til, så stender at vi skulle arva hjørna. Og det sier bare sjølvande til framtida hjørna, en nutja hjør, en nutja himmel, men øysne langt nu, som vi lever, så øyer vi det øysne alt det som Jesus øyer, og han øyer hjørna. Det neste som vi hittar at det er særlig de som hunkra og tysta etter rattvise, til de skulle være metta. Jesus, og som lærersvann Jesus så okkara fremsta mal til ikke materiellt. Til ikke at øya flotta bilar og flott hus og kunne fære lekkra ferier. Til ikke okkara fremsta mal. Okkara fremsta mal til at søtja rujtjegods og rattvis i hansara. Og Bibelen hon tåsar om rattvise, så det kanskje trutje matar som hon gjør det på. Og et lovar rattvise. Det vil si at tar vi tryggva av Jesus, så sier God at du rattvis gjørt. Til et lovar rattvise. Så en moralsk suja av rattvise. Her vi ikke at gjøre det som God sier godt og rett, og vi halda okkom til hansara. Men så det vi kunne sagt, sosialt, eller samfellagslitt rattvise. Og det at vi drønner fremja vilja Guds, og i heimen som vi lever i, og vi gjør det gode til dård. Okkara fremsta måltid, det at tista etter, hunkra etter rattvise. Og tar vi gjør det, så skulle vi også være mekta i. Kan ligge så uges ned at gjøre rattvise? Jo, det mestjer ødelse tingene som Jesus lærer okkom, at fyrirgjeva, at elska, at hjelpa, at vise omsorgan. Dette ting som vi skulle fære ut i heimen og gjøre i møter øre mennesken. Og Jesus sier at som vi gjør det, så skulle vi også være mekta i. Kanskje omkratikken huksar stekka røsten opp andalige. Han brandren som i øyne for hei munne løyve. Det ikke som i øyne for hei munne løyve. At tjena Jesus, jeg livet for han ikke til stier langt. Eller han eller vøyker i det. Og kanskje en årsøk til det, til det man kan si at hun mist til en andalige medtalest. Til at tro etter Jesus, at hunkre og tysta etter rattvise gods, det kan hjelpe oss å få den andalige medtalesten atter. Jeg suttja at det er sånn heimen som vi lever i, han har bruk for rattvise. Han har bruk for at vi får ut og gjøre og liva rattvise gods i middelen til mennesker som vi nå øyne for omgengast og i liven okkara. Og her som liven noen opplever vi kanskje at vi får inn i en støve og vi hjelper mennesker og hungren og tosten vi mett av, men på en av veien så ønsker vi at gjøre mer. Men til øyne så skal hesten her hungren og tosten vi endelig stidlaver ta god for å døme alle synd, alle øratvise og så videre. Og da skulle vi finne en veldig glede i hæsen rattvise gods som han har vist okkom. Ta satta, finta, til etter sel i miskon som de skulle finne miskon. Nu Elias til mestjer omsorgan for mennesken og tarva hjalt. Det det som ligger i sin miskon. Det et år som ullane, det ligger ulla tatt opp helt nøye, men det som ligger i hæsen, det mestjer vi fer ut og visa miskon for mennesken som tarva miskon, som tarva hjelp. Og vi kan spørre oss selv, hvor har mennesker bruk for hjelp? Og just kveld, du visste vi det andre ting her i fargen og rundt i heimen. Hva er det for ting? Ja, men det var et urslit av syndene. Det var et urslit av at heimen er fattelen, og vi får vise bøyen om å fære ut og hjelpe de mennesker som strøyast og som mest av at synd i heimen og synd i løyven. Og det som ligger i oss nere i øsene, det at vi tar vi vise miskunn mot øren, så vi øsene til røyer at teka imot miskunn fra god, at teka imot til jobb som god bjøver oss. Miskunn som sagt øyelig at nær skilt at nøye og fyrirgjøving, og i det neste kapitlet tåser Jesus om dette at om vi ikke vilja fyrirgjøve øren, så vi heller ikke til røye at teka imot fyrirgjøving gods.
Og det er det samme vi miskunn. Om to og ikke til røyer for ut og hjelpe øre mennesker, ja, men så vi heller ikke til røyer at teka og i møter miskunn Guds og hjelp Guds som han ikke at vøyde okken og i liv i okkara sammen i hånden. Og kanskje ångte huksa vi om dette at det er veldig trobelt at fyrtjeva. Det er veldig trobelt at vise miskunn. Og da kan det være godt til åkna minnes til alt det som Herren hever fyrtjev i okken. Tog en gång i kjøs. Nu kommer vi til å satta og vi får narskast enda noen. Særlig henne hjertarøyne til de skulle suttja god. Og til maten som man ofte hever tolka hettar, det at han som hjertarøyner, han opptidgen av innvortes rattvise. Det vil si at det som bor i munnen sinne og i munnen hjärsta, det skal samsvære vid det som God sier rætt og godt, og så framveges. Og hatt en maten som man øyelig ofte har tolka hettar, og det også ordentlig vel møvelig. Vi leser med den andre i Gamla testamentet om at David bier God skapa oss her og et rønt hjärsta. Og Jesus var også øyelig kritisk mot fariseeren og sier vittar at de huksa bare om at det her var et utvortes rattvise. De huksa om at gengu dem røtte klæven, at vaska dikon på ratta maten, at etar ratta maten, så at folk hitje etter dikon, så sier wow, hikos rattvise altså fariseeren men hjertet at dikon råte. Hjertet at dikon spilt. Og tog har man ofta sagt at det sier til mennesker som opptidgen av at her var et innvortes rattvise. Men så det også andre som sier, og jeg halte at det verst at hukse om, at det hever også nægge vi, okkara samfunnet vi god og andre mennesker at gjøre. Og tog kan man si at at vi er hjertarøyner, det merker at vi er miviser andalige. At det mennesker, tryggvande mennesker, lærer seg Jesus, hver hikker han etter, han hikker av Jesus. Jesus hans herre, Jesus hans fyredømme. Han hikker av Jesus, og han gjør det mivust. Her er ikke en dobbeltløyde og i liven og en lærersvann til Jesus. Han fokuserer på dette, at hikker etter Jesus og få oss en styrke til å leve fra Jesus Kristus, og ikke fra noen øren. Jeg tykker at jeg nekker av okken det ikke så løs. Livet til okken ofte dobbelt. Vi har ofta nekvar masker som vi har som vi kører på okken. Andre på hver vi om vi i skolan så det en maska. Tar vi til utvattarfällan så det en annen maska. Tar vi i Ebenezer så det en trea maska og så videre. Det som hjertarøyen, det har ikke masker. Det hittar av Jesus Kristus og det sier ikke livet for Jesus. Ikke djeva mitt liv for han. Og de som hjertarøyen. De suttja god og hesen liven vi tar å troar eion, men de skulle også suttja Jesus øyn det anlid til anlid ta det koma til himmels. Her suttja vi atrettar vi at det nega for nutøyna og også nega for framtøyna. Det kjente sikningen kan man säga til hettar særlig de som får frivillige til de skulle kallast bøtengods. At dette her kommer akkurat her på en tid nok ikke så ivraskande. Du falskene som kommet bort fra man undan, det det hjertarøyne. Det de som ikke har noen hemmeligheter, ikke har noen dolda dagskra, folk som pura åpen og ekta og i møter ør. Vi kan spørre oss selv, hvor kommer ofri i heimen? Hvor kommer ofri? Jo, det tar vi vilja lumpa omkran. Det tar vi vilja snuta. Det tar vi halda omkran hemmelighet som omkran annars skal vita. Til så kunne de få iverba iver okkon til såleis ofri kommer. Det som får frivilliga, de i hjertarøyn. De i åpen. De har omkran hemmeligheter. De sier akkurat hva det og hvordan det og til det som øyne øyre mest til okken som tryggva at Herre som lærersvann han sier vi de som får frivilliga. Nå heter å få frivilliga til et goddomligt arbeid hit. Det er året her frivilliga at det bruker Paulus øyne i Kolossbrevet 8:20 i Efesos 2:15 om Jesus som gjør det fri, som fikk frivilliga da han dør for okken av Golgata krosset. Og til det slett ikke løye at de mennesker som får frivilliga skulle kallast bøtengods. Hvor? Så de gjør samme arbeid som ferdigtøyre. De gjør samme arbeid som godtøyre. Men det heter at få frivilliga, det kan godt kosta.
Det kan godt kosta att skulle färra till onkran och jotta tunna synd. Det kan godt kosta att skulle boje efter att onker som har synd med det här kommer och ber om fyrtjöving. Det kan godt kosta att skulle färra ha en användning för onker som har gjort ett annat skoft. Men det kostar i sannoliga goden ägg att få fri vid oss. Det kostar i Jesus sitt liv. Det kostar i Jesus och medaljen ägg var pyne av Golgata kross att göra det så att vi kunde få fri vid god och komma åter till hans herre. Det kan vara pynefullt att göra dessa tjänsterna, men vi är kallade till det. Så det sista. Och det en sån dubbelt en dubbelt utsagn kan vi säga. Här säger Jesus så säller de som ätsökt för rättvis skuld till rujje himmelrujje ser torra säll tid att det spottar tekon och söker ätekon och likva allt ilt om tekon fyra månaders skuld glädjes och fäcknes till löntickare stor i himlen så sökte de att profeten och i våra fyra tekon. Det skalt har vi ger ödelse tingene som Jesus ber och gera. Så färda våra människor som inte damat. Som inte damat tycker liv, som inte damat tycker båskap, som inte damat tycker vittnesbord. Kvui, ja men tog det här valt att leva i futjenskap med det god. Och hese falskene, det är för att spotta, det är för att söka, det är för att likva och så vidare. Men här säger Jesus att lärersvannaren, han får att möta motstøve, men glädjes tog att motstøve var präckvara tryggfinne sånn och trofäste i motvis Jesus äkta. Ta to först ut och lever för Jesus och är en lärersvannar för Jesus och du predikar evangelium om Jesus Kristus så först du att uppleva motstøve. Men Jesus säger att vi skulle glädjas och vi kunde spyrja kvui. Jo, för en part är det att vi skulle få en väldig lön att vara samman med Jesus i alla räv. För annan part är det att det präckvar att trygg okkara äkta. Vi stanta och i somerrö som profetan i gamla testamentet som blev dryppner för torra vittnesbord om det som god hej givet honom att bära torra samtøy. Men huvudsorsaken till detta att vi glädjas till vi ger detta för Jesus skuld. Vi blir ätsökt för Jesus skuld. Och detta här upplevde lärersvannarna till Jesus i östne och i löven. Nu, det är viktigt att här på att minnas till att vi glädjas inte om att vi loja orätt, eller orätt som kommer in i våra liv. Det är inte glädjas om att folk spottar och likvar om oss och för det är inte glädjas om, men glädjen är han som vi gör det för. Och tar vi loja så loja vi samman med Jesus. Vi tar inte att vara klöck om detta blir en pastor av liven okkara. Låt mig så bara ända vid Jesus. Detta är ett citat från en man som heter John Stott. Han säger så lös om lärersvannen till Jesus. Lärersvannen till Jesus till en som vi först möta av knöven och för gode. Han asannar att han är fattagare i anta och sorgarbunden i sina synd. Hese tingene gjerra, lærersvannen til Jesus spekføran, edla mildan, og i ødlån hans herra forholden. Men det gjør ikke at lærersvannen druknar i sånne sorg, iver sånne synder og vøygløykar. Når et første møte gjør det at han får at hunkra og tysta etter å gjøre rettvise. Så han kan være metter, og da han blir mettet av å gjøre rettvise, så vekser han i nage og gøsk. Så gjerne sutja vid lærersvannen til Jesus færa ut i heimen. Færa ut i heimen og liva. Og han sier samfellet vi god, det gjør at han ikke trekker seg, men himvin han loteker i heimen, ser stekliga og i heimsens pøyne. Hvordan gjør han det? Jo, vi har visa miskunn motvis heimen, og er rakt av ursliden av syndene. Lærersvannen Jesus, han er åpen, han er ærlig, og i ødlund tog som han gjør, og kan han tannhått få frivilliga her som ofrir valtar. Men høyast alt dette fer han ikke alltid tøkk og høyer når han opplever motstøv og spott, likner og ætsøkner, årsaker av rettvis av løyvesynen og båskapen om Jesus Kristus. Og årsaker av de herra som han kjennes vi. Hesen er han som er sælr.
eller signaver, eller glæver. Hvor du er god gledes henda lærersvennen, og han skal signa han rykliga langt nu, men øysene endalega da Jesus Kristus kommer atter og stedfester evige rykjegods i himmelen og av jør. Så hvor er lærersvennen Jesus er? Det er vi som tryggva av Herren. Måtte Herren hjelpe dere at tidsi år Jesus er og i alvara. Måtte hese tingene ekkjent løyve til dere. Så ta det gjør til, så vera vid salt. Fyresen høyme som er så spilter og råd. Amen. En øyelig god tale. Nu fyrra løtan faktisk kommet at enda. Og den seitna løtan, hon blir etter nu, Andreas, når blir hon? Hon blir om katt 5 minutter, 1:25 gjør det, sharp. Til Andreas. Ja, Jeg har ikke ord. det er det. Ja, så det blir om 4 minutter. I mitten til så det faktisk drekka måneder i runder. Og også andre reisen i runder, hva heter det? Middagsbox. Det ja, så klarar man det där. Altså, jeg kom der, sin entusiasme, jeg kom der, woo! Därför. Middagsboksen i runder, og det jeg vet ikke hvordan rom jeg heter, men det i runder så helt for nå. Ja, helt i hjørnen her under. If you know, you know. Det er sikkert oppe. Också det. Og så også til at så enda vet vi en borverse. Vil du legge ut? Jeg også til om vi blir borverse, så synes jeg vet en 34 oktaver for lågt. Ja, det vet du. Sigrun, vil du synes jeg 34 oktaver for høyt?